must be love. Boom, clap the sound of my heart. The beat goes on and on and on and on. And boom, clap, you make me feel good. Come on to me, come on to me now. Boom, clap the sound of my heart. The beat goes on and on and on and on. And boom, clap, you make me feel good. Come on to me, come on to me now. No silver or no gold could dress me up so good. You're the glitter in the darkness of my world. Martin, hvordan har det vært å jobbe med disse to jentene? Altså, det har vært en helt utrolig progresjon hos begge to fra første gangen vi jobbet sammen, hvor jeg så vidt kunne høre stemmene deres, for de var så generte og holdt så mye tilbake. At dere har klart å komme så langt ut av skallet er helt utrolig. Ja. Det var flott å høre på. Dere utfyller hverandre. Dere jonglerer frem og tilbake på en fin måte, så... For meg nå, så går det mest på karakteristikk i stemmen og sånn, og da falt jeg for Lene denne gangen her. Jeg har igjen den, på en måte, litt den motsatte fra Morten, fordi for meg så var det kanskje litt mer karakteristikk i Marion sin stemme. Så det var, ja. Så... Du hadde gått for Marion. Ja. Ja, Martin, det er jo du som skal gjøre valget. Det er en av dere som har en helt spesiell karakter i stemmen sin, som jeg må utforske videre. Og det er... Deilig, Lene. Lene er vinner til knockout.